beste spilleren spiller mot Akura Adams. Adams. Når han var i Sogndal. I Sogndal? Ja. Litt sånn som han Daryl Dykes, som jeg har fortalt om, som jeg spilte mot i Virginia. Han som spiller i West Bromwich nå. Sånn ordentlig, bare sånn en blokk kraft, av en spiller. Kraftpakke liksom. Ja, ja. De er ikke sånn, de mangler noen ting som, sånn, de blir bedre på det da, det tekniske, ja, liksom, men hvor kan du stoppe dem når du er rask og sterk og... Nei, det er i hvert fall ikke de da. Altså jeg er egentlig sånn, i utgangspunktet, verre å møte sånn veldig små tekniske kvikke som stopper. Men noen av de, hvis du er som Adams da, bare sånn umulig å... next level fysisk beist. Og han er god til å bevege seg, god avslutter, kan score med huet, skulderen, leggen, låret.